Tor Marius, du hadde noen fine kamper i starten av sesongen, men så ble du skadet. Hvordan ligger du an nå? Nå er jeg klar for kamp igjen, og mest sannsynlig så starter jeg da mot Tønefoss, så det er deilig å være tilbake igjen på banen. Har du vært litt frustrerende å sitte på siden og se på gutta? Ja, det er klart, spesielt noen som har gjort det så bra sånn, så er det jo frustrerende å sitte på siden, men det er også bare ekstra motiverende på å komme tilbake når man ser at alle på laget her spiller bra, så er det bare gøy å være tilbake igjen nå. Du og Jørgen Hammer var jo midtstopper du også en periode. Det er ganske ungt midtstopperpar. Det er ungt og spennende par, men vi har rutine med Morten og Harris også, så vi veier hverandre godt opp der, så det er fint. Du skal reise til Hønefoss, og det blir vel sannsynligvis nok en veldig spennende cupkamp. Hva tror du? Jeg tror det blir veldig spennende. To spillende lag, sånn som vi har sett Hønefoss så langt i sesongen, så har de prøvd å spille fotball, og det er fin kunstgressbane, så jeg tror det kan bli en spennende og fin kamp å se på. Det viktigste er å vinne og ikke bli skadet igjen. Det er det viktigste, ja. Komme videre, det er fokuset. Så vi skal spille en bra kamp. Lykke til. Takk for det. I dag har vi storfint besøk. Og hvor er dere fra, gutter? Haslum skole. Og hva gjør dere her? Vi har intervjuet Henning Hauger og Veigard Pall Gunnarsson til skoleavisa. Har dere skoleavis? Ja, det har vi. Den heter Avisa. Og hva var det Henning og Vegard sa for noe? De sa at de hadde lyst til å fortsette i Stabæk. De var veldig glad i klubben. Og ja, de var fornøyde med det. Var de hyggelige? Ja, veldig hyggelige. Er det mange på skolen dere som er glad i Stabæk da? Ja, det er ganske mange. Så, og dere to, er dere mye på kamp, eller? Ja, jeg er i hvert fall det. Og hvor sitter du på tribunen da? Jeg er på Junusport, så det er der borte. Der har jeg hørt veldig mye liv fra. Der har laget veldig mye liv. Mm. Anbefaler du andre barn å være med der? Of course. Selvfølgelig. Så bra. Da gleder jeg meg til å lese i skoleavisen Avisa. Og da er dere hjertelig velkommen en annen gang også, og gjøre flere intervjuer hvis dere trenger det. Tusen takk. Ha det bra.